Ja, da skal vi 3D-printe. Nå har vi altså lagd de 3D-modellene. Den printeren vi har på skolen heter Prusa 3D. Det er den typen der vi har. Så for å kunne printe ut den, så trenger man software. Det finner man der. Drivers and firmware. Og dere trenger da drivers and apps 2.4. Det blir denne her. Når dere har lastet ned den, så får dere opp et program som heter Prusa Slicer. Jeg har en litt eldre versjon, ser jeg. Skal vi se, skal jeg få justert det bildet her. Så dere ser alt. Og da ser vi nå printplata her på, som man ser ut på printeren. Kan se den fra undersiden også. Og det vi skal gjøre nå, det er å ta det vi har lagd, og så få det inn her. Da trykker vi på den plussen her, add. Så var det Dropbox, jobb. Åh, kom igjen da. Der. PSU VG2, 3D-modeller. Frontplate. Open. Og boink, så lå den der. Men det her var jo skikkelig dumt da. Den ligger jo opp ned. Altså, nå vil han jo prøve å printe de der først, som er lengst. Mens de her som er kortere vil jo bare være i lufta. Ikke sant? Løsning. Vi snur den rundt. Da er en pil der. Tar tak i den der. Så bare dra rundt sånn. Og hvis man holder pila her ute, så kan man dra i sånne veldig små, fine vinkler. Hold pila inni mellom de hvite her, så hopper den gradvis. Så vi vil hoppe rett til 180. Sånn. Og da er programmet smart nok til å legge ting helt nedpå. Så nå ligger den helt nedpå der, og kan begynne å printe opp. Oppover, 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 og vi lar selvfølgelig da printe de der til slutt. Ok, og så skal vi også printe den andre lille delen vår, så da kan vi jo legge til den også, den der potfestet. Det var jo veldig praktisk da, for da kan jo den ligge inne i displayåpningen, sånn, så får vi printet den i samme slengen. Nå er det jo sånn da at vi må nok effektivisere litt grann. Skal vi få printet ut til alle dere elever, så må nok dette kjøres flere samtidig. Så da lager jeg en kopi ved å trykke på den, og så trykker jeg på copy og paste. Hvor mange får vi plass til? Tre stykker kanskje. Vi kan trykke på den der auto arrange. Nei, det likte den ikke. Han fikk ikke plass til. Hva hvis jeg sletter den da? Nei. Får vi ikke plass til tre her altså? Må det være plass til det? Ja. Han likte ikke, for da må jeg snu den. Men det kan jeg gjøre. Snu den 90 grader, eller 270. Så jeg trykker auto range nå, så ja da, det var den med på. Og så må jeg legge til den der festepotta. Kopiere den. Nei, ikke det jeg skulle da. Søren. Må jeg slette den da. Og den jeg skal kopiere. Kopiere. Nei, nå gjorde jeg det igjen. Den og så copy. Der. Og så paste, paste. Auto range. Ah, vil han gjøre det sånn da? Synes ikke det var så lurt. Jeg vil jo heller bare ha disse her. Så ta den der. Slipper den å drive så langt ut på kanten.
Sånn kan vi jo ha det. Så får vi printa ut tre i slengen. Da er vi enige om det, og så er det da plasttype. Filament. Her er det forskjellig. Det er mulig at dere ikke har hele den lista her. Hvis dere ikke har det, så kan dere trykke på tannhjulet der og legge til filamentet fra den lista her, sånn. Og vi har Prusament PETG. Det er det vi bruker. Nei! Nei, hva gjorde jeg nå? Stengte hele skiten, da? Ja, jeg stengte det. Men nå har jeg lagd opp nytt. Det var her vi var. Vi snakket om filament, ja. Det finnes forskjellige typer. ABS, PLA. Du har karbonfiber og masse sånne spesialgreier. Du har noen som er fleksible og ja. Det finnes etter hvert veldig mange forskjellige typer, men PLA er det billigste, veldig mye brukt. PETG er litt grann dyrere, men det er lettere å printe med og ganske solid også. Så vi velger det. Og så var det kvaliteten, da. Man kan gå helt ned til 0,05 mm nøyaktighet. Da tar det bare vinter og vår før det blir ferdig, så det kan man nesten aldri bruke. Vi prøver oss på 0,15 quality. Jeg tror det blir mer enn bra nok for oss. Og så velger man printer. Hvis dere ikke har akkurat den printeren her, så må dere gå inn og velge en annen printer her, sånn. Support, det trenger ikke vi. Support, det er noe man trenger hvis man skal bygge noe som stikker opp og så på en måte ut i en slags bue. Da må det ha støtte oppunder, slik at han får printa det. Men alt ligger jo her fint og flatt, og alt kan printes fra bunnen oppover. Så vi trenger ikke noe support på dette her. Infill, det er hvor mye han skal fylle opp tomrom inni her. Inni de platene her, de er 2 mm tjukke, så blir det jo litt tomrom. Og da spør han da, hvor mye skal jeg fylle opp? Skal jeg ha 15%, eller skal jeg ha 100%, altså fylle alt med plast? Det trenger vi ikke, så vi kan holde oss på 15. Så kan vi se hvordan dette blir nå da. Da trykker vi på slice. Og da, det han gjør nå, det er å finne ut, han bytter nå fra den, når jeg ser nede til venstre her, han bytter mellom de to. Det der er det vi, når vi legger ut modellene, og nå er vi på slice. Og se på den der stolpen der borte, så kan vi nå, ser vi at det er 10,7 mm høyt, på det høyeste. Så kan jeg dra den her nedover. Så ser dere da at det blir mindre og mindre de stolpene her. Og nå har vi kommet til innsida av de her. Her, og her ser dere at han lager sånn bølgemønster inni her. Og så lager han en del tomrom da. For å ikke bruke så mye plast. Skal vi se hvordan det ser ut inni frontplata vår. Der er det også nå et sånt bølgemønster inni. Men helt nederst, nå er vi på de første 0,35 mm, så er det hel plast. Det er først når han kommer til 0, altså en millimeter snaut, så begynner han med et sånt bølgemønster da, for å spare plast. Og når vi kommer til 1,1, så begynner han på plast igjen. Så det blir jo mesteparten plast i de platene våre da, uansett. Og du ser de her tynne stolpene vi har lagd her, fyller den også helt med plast. Selv om vi har valgt 15% her. Og vi ser her at printing time nede til høyre, så vil dette her ta 5,5 timer nesten. Og vi vil bruke 60 gram med filament. En sånn rull med filament som de har på, skal vi se på det filamentet bare, hva det koster. E-shop. Hva er det han kaller det da? Prusament. Der har vi PETG.
Black. 1 kilo koster $300. Nei, 300, nei, 30 dollar, som blir den. Ja, det blir jo ca. 300 kroner da, med moms og sånn. For 1 kilo, så det er jo ikke så dyrt. Og en frontplate blir jo her nå ca. 20 gram, da. For her har vi jo tre frontplater. Skal vi se hva som skjer hvis vi bytter kvalitet til det absolutt beste. Slice now. Da må computeren min jobbe litt, for da beregner den nå hvordan printeren skal kjøre fram og tilbake rundt omkring for å lage dette. 20 timer, ja. Da blir det jo veldig nøyaktig. Altså dette her, den slideren går nå i sånn der 0,5 mm stepp nedover. Men så nøyaktig trenger vi det ikke på den modellen her. Så vi kan, la oss si at vi prøver oss på 0,2 speed da. Da er vi nede på 4 timer. Så vi kan spare litt over en time ved å ta 0,2 speed. Og det kan vi jo prøve. Vi kan prøve et par forskjellige versjoner da. Det man skal gjøre nå, det er å trykke export G-kode. Og så eksporterer man dette til et minnekort. Nå har jeg ikke noe minnekort inne her akkurat nå, men da velger man jo typisk minnekortet. La oss si at det er den. Og så eksporterer man den. Og her ser vi da den teksten som vil stå på printeren når dere putter minnekortet inn i printeren. Frontplate 02 PETG MK3 4 timer og 13 minutter G-kode. MK3 er jo typen printer som vi har. Så den fila skal dere kjenne igjen når dere putter minnekortet inn på printeren. Save. Saver på minnekortet, løpe opp til 3D-printeren, putte i minnekortet og kjøre i gang print. Men det kan jeg ikke ta her på PC-en, så det må vi ta i praksis da. Det er et par sånne ting som, ja, det kan jeg ta i neste video. Om printing.